Stavanger, the most beautiful city. Mens Spania herjes av en altfor tidlig og altfor langvarig varmebølge, er det et heller trist og grått regnvær i Stavanger. Det er 17 grader, så det er vel i og for seg ikke så gale i forhold til normaltemperaturen på denne tiden, men sol, det kan du se langt etter i Stavanger. Her er temperaturoversikten over hele Europa, så dere ser så har det blitt litt mindre glovarmt i Spania. Ha en riktig, riktig god dag i Stavanger hvis du kan i det grå været. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og utlå fleksen til. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot opp meg.